Takk, president. Takk for svar. Ja, det er riktig som statsråden sier at vi har en oppdatert opplæringslov. Og rammene for godt skoleeierskap og en god skole er til stede. Vi har også lærere og rektorer og andre ansatte i skolen med høy kompetanse i Norge. Det skorter på, etter min mening, det er jo kunnskapen om skoleeierskap i de folkevalgte organene. Veldig mange i Norge tror jo at det er her på Stortinget skolen styres. Ja, her styres det, vi vet det er de helt overordnede lovene. Men det er tross alt hver enkelt ordfører i hver enkelt kommune som til sjuende og slutt er ansvarlig for om ungen din lærer å lese, skrive og regne eller ikke. Og dersom dette skal fungere, så er jo administrativ skoleeier helt avhengig av at politisk skoleeier skjønner hva skolen dreier seg om. Altså veldig mange som sitter i kommunestyret, og som er nye der hvert fjerde år, de tror at de har gjort jobben sin når de har vedtatt budsjettet i desember. Og så får de en rapport en gang i ny og ned av hvordan det står til ute i skolen. Det jeg er ute etter er jo på hvilken måte og i hvor stor grad ønsker regjeringen å bidra til å sette hver enkelt skoleeier i stand til å gjøre en god jobb. For hvis ikke vi har lokale skoleeiere som ønsker å bidra til at læreren kan være sjefen i klasserommet, lager rundt eleven og ikke minst sette rektorer i stand til å være den pedagogiske lederen på skolen, så når vi ikke de målene vi har for samfunnet vårt. Og derfor så er jeg så opptatt av at når vi på nasjonalt nivå, eller når regjeringen setter seg mål for skolen, så handler det mye mer om å gi rom for lokal tilpasning, peke en retning, i stedet for med enkle grep å sende ut et rundskriv. Og det er riktig, statsforvalteren har en riktig viktig rolle, men hvordan kan statsforvalteren kanskje bidra til å opplyse politisk skoleeier om hvilket ansvar de har, og hvordan kan statsforvalteren brukes preventivt inn i skolen vår? For jeg tror vi har noe å hente på i fellesskap og tydeliggjøre skoleeierrollen. Så jeg ser frem til å høre litt mer fra statsråden på det.